Jessheims egen Barbra Streisand, Else Kåss Furuseth. So you made your way down the train line. Hei, jeg heter Nils Skåber, og jeg skal dele pris. Jeg tar det. Du står ikke og tar fokus nå, ikke sant? Nei? Sett deg ned. For å dele ut prisen for beste kvinnelige medspiller har vi med oss to stykker med vidt forskjellige yrker. Det er nærings- og kulturbyråd i Oslo, Halstein Bjerke, og kjoledesigner Pia Kjelta. I kategorien årets beste medspiller, Renate Reiss. Ære min hatt. Tusen. Tusen takk. Tusen takk. Ja. Jeg har våknet opp og skulle ønske det var en annen. Sånn tenker jeg ofte om de neste prisutdelerne. Ta godt imot Kaja Warjol, Ellen Dorrit Petersen. Årets pris for beste mannlige skuespiller går til Vidar Magnussen! Tusen takk. Dette er jeg utrolig glad for. Helt siden nominasjonen kom har jeg svettet 10-15% mer enn vanlig. For denne merker jeg betyr utrolig mye. Tusen takk til alle i ensemblet, og tusen takk til juryen. Det var utrolig gøy. Takk. Det skal bli enda mer femininitet. Prisen for beste kvinnelige skuespiller skal deles ut. Og for å gjøre det, så kommer det en aldri så lita legende på scenen. Ta godt imot Nils Ole Oftebro! Årets pris for beste kvinnelige skuespiller går til Marianne Hole! Jeg trodde ikke jeg skulle vinne, men i går kveld så var vi på hytta, og jeg tenkte at jeg må skrive en tale. Eneste arket vi hadde var dette Jatsi, Maxi, Jatsi-arke. Nå er det spennende her. Årets forestilling skal deles ut. Ta godt imot Det andre teatret med Nils Petter Mørland og Mats Eldøen. Prisen for årets forestilling går til Perpleks! Jeg synes at begrunnelsen til juryen er utrolig god. Det var en helt sånn vanvittig god prosess. Det har bare vært sånn lek hele veien. Dette var så utrolig enkelt. Da er alle prisene delt ut, og det var! Thank you.